Se her. Her har vi så vidt hvit kom på plass. Vi har i hvert fall fått modellen på plass. Så helt nytt. Foreløpig lokalene relativt beskjedne, uten at det bekymrer nevneverdig. Satsingen derimot desto mer offensiv. Det litt beskjedne lokaler, det det, men vi baserer oss på å komme oss ut i felten og være ute og hjelpe kunder og sånn. Så forhåpentligvis så skal vi ikke være inne på kontoret og hjemme, for å si sånn. Vi trenger en parkering, det gjør vi. Men vi absolutt skal være ute i felten og jobbe med. Kranselskapet allerede godt i gang. Avdelingen på industriområdet i Gismarvik blir det første steget i satsingen på Vestlandet. Vi ser at det er et bra potensiell for kundene, og at vi rett og slett har litt, kundene har litt mer å velge imellom. Jeg er her fra Haugesund. Jeg har drevet med kraner her før og holdt på. Så det er jo et veldig, jeg har et kontaktnett som er veldig bra, og familie her og alt. Så jeg ser jo lys på oss å begynne her, før at vi utvider oss videre. Situasjonen her på Haugalandet er jo at det er en aktør fra før her, og vi ønsker å komme inn som en aktør nummer to, så kundene har litt mer som de kan spille på, rett og slett. Askeland mener det lokale vekstpotensialet er stort. Å begynne med her, vi har med et utgangspunkt, og vi kommer absolutt til å utvide oss videre. Det ser vi for oss. Nå skal vi ha tak i noen sjåfører. Så vi kommer til, jeg er jo ute i felten jeg går og alt, så jeg er egentlig ikke kontormann, selv om jeg skal være kontormann. Jeg er jo like å være ute og, med kunder og ute og jobbe. Så vi skal ha tak i noen folk, og så skal vi jobbe sammen, så vi får gi skikkelig god service da, til kundene. Vi har jo i Nordic Crane Tuningsrud et motto at det er gleden er å være til nytte. Og det er rett og slett det vi satser på. Vi skal hjelpe kundene til det de trenger. Vekstpotensialet her, det er bra aktivitet rundt om i området. Og det er jo, det kan du se egentlig på hele fjøl og hele Norge, for å si det sånt. Da. Det er en bra aktivitet fremover, som vi ser. Så vi har lyst til å være med på det.